Vær flittig og snill, og ikke vær slem. Når det blir mørkt, må du skynde deg hjem. Julenissen kommer i kveld. Da finner han ut hvor han skal dra, hvem som skal få det de gjerne vil ha. Julenissen kommer i kveld. Du nissefar, ja. Jeg tror du får banke på døra, ja, for du skjønner jeg har så liten finger, jeg. Ja, du er en raring, du lille nisse. Nå skal jeg banke på nå, da. Ja, fint. Kom inn! Her er vi! Hei! Og du, nisse! Ja, nå kommer vi til dere. Ja. God jul, alle sammen! God jul, ja! God jul! God jul! Har du julegaver til oss, nissefar? Ja. Det har vi. Ja. Du, Nils, er Nils her? Ja. Hei, Nils. Hei, hei. Du, jeg har med... Så, lille Nils. Ja, vent og litt, da. Ja, men skjønner, Nils er så spent, skjønner du. Jeg tror nesten du er mer spent, jeg. Men, ja. Men før vi deler ut gavene, så synes jeg vi skal synge noen flere av de fine julesangene våre. Ja. Ikke sant? Ja. Ja, det gjør vi. Ja.